For lenge, lenge siden, I et fylke langt borte, ble det født en liten, stor forfatter som skulle vokse opp og bli Arne Garborg. Den religiøse bondekulturen klarte ikke å holde på verdensborgeren, som I første omgang satte kursen mot hovedstaden, hvor han markerte seg på forskjellige vis. Som skribent, ranglefant og ikke minst som gryende forfatterspire. Kjærligheten møtte han også I Hulda. Med bøker som Trette menn, Bondestudenter, Læreren, Haugtussa. Regnes han som Norges femte beste forfatter. Bak denne busken finner vi vår vert den neste halvtimen. Hans navn Einar, og han har insistert på selv å introdusere hovedpersonen. Arne Garborg! Det et spørsmål om Arne Garborg? Nei, jeg har ikke noe særlig greie på han, jamen. Ja, det vet jeg ikke noe mye om, nei. Jeg vet ikke alt. Nei, du spør ikke hva den andre du. Har du noe forhold til han I det hele tatt? Nei, det kun Savaren og områder rundt der han skrev sine. Ja. Og rød og grann drømmen, det, ja. Det vært mye for. Han skrev om gruvene, ikke? Ja, I Røvik. Ja. Han fra Røros, egentlig. Jeg har ikke hørt noe mye om han, tror jeg. Har du ikke lest det på skolen, for eksempel? Nei, jeg tror jo, kanskje jeg leser om det, men... Ikke noe som sitter? Nei, det ikke... 150 år? Ja vel, Har du lest noen bøker av Arne Garborg? Nei. Kunne du tenkt å lese en bok av Arne Garborg? Ja, helt for eksempel, kan du noen titler? Nei. Nei. Ja, her står det at svært få låner Garborg-bøker på Tynset bibliotek. Det skal vi nå finne ut av. Wow, det bare helt fantastisk. Her jo alle Garborg-bøkene fullstendig utlånt. Dette tror jeg nesten vi må snakke med bibliotekaren om. Kom igjen. Ja, heisann. Hei. Jeg ser alle Garborg-bøkene helt utlånt. Hvordan kan det ha seg? Jo, Garborg veldig populær. Det lange venteliste på alle titlene hans. Yes, men det jo helt fantastisk. Ja. Ja, det her jo riktig så skuffende. Det viser seg at Arbeidsrett, som den pålitelige lokalavisen den har helt rett når det gjelder utlån av Garborg-bøker. Her det helt fullt. Ikke ei bok utlånt. Ja, det var fryktelig skuffende det her. Det var helt fullt I Garborg-hylla. Hvordan kan det ha seg egentlig? Jo, Garborg ikke så veldig etterspurt. Det ikke så mange som låner han. Så det står stort sett på hylla, men det klart å låne seg ut av og til da. Jaha, det stort sett det støvsamlere, altså. Ja, du kan si det sånn. Ja, mens Garborg støver ned I bokhylla på biblioteket, så det altså filmer som dette her, som tynsittinger låner på biblioteket. Etter å ha gått på fylla med Kristiania-bohemen noen år, hadde Garborgene fått nok. For å pleie skallebank og skrivekløve, flyttet de til Kolbotn. Her kunne de dikte og tenke I fred, tilsynelatende. Beste sted på jorda.
Nesten ikke noen naboer og nesten ikke noen folk. Bare trær og Trondfjell og Savaren. Helt forelsket. Kunne ikke bli bedre. Jeg lurte på lenge hvem som bodde, om det bodde noen folk i denne hytta, ja. Ja. Ok, men det må jo ha gått opp frem at det var et annet som foregikk etter. Nei, men banka den på, så sprang den gjemte seg, vet du. Altså, den var ikke sammen med hvem som helst, altså. Det ville jeg bare undersøke. Ja. Så den så han folk litt, ja. Mm-hmm. Skrevet masse bøker, en høy med bøker, aviser og telegrammer. Og fikk du skrevet mer her oppe enn du fikk skrevet andre steder? Du fikk faktisk skrevet her mellom himmel og jord enn alle andre steder. Ja. Han som kom fra India, flyvende teppe fra India, profet, ung, charmerende mann. Da var Garborg gammel, sur og trist, så de jobbet jo sammen i tid, men ikke skjønt at de gikk, det er ikke det godt. Begge var to veldig sta mannfolk. Madde i en sønn. En sønn, en veldig koselig gutt. For den fant ut at den ville ha bare en sønn, og derfor, ja du vet, bare en gang da. En gang? Ja, bare en gang. Ja, det er klart at hvis alle tenkte og gjorde så mye som Arne Garborg, så ville vi hatt et veldig bra land, fred og velsignelse og... Ikke besynnelse, rent paradiset.